Når vi leser i apostlenes gjerninger, så ser vi ganske tydelig at det hendte veldig mye rundt den første menigheten i Jerusalem som ble stiftet på pinsedag. Resultatet av deres menighetsliv, deres vitnesbyrd, deres iver etter å nå ut, er ganske synlig etter kort tid rundt omkring i området. Blant annet så langt som til Damaskus. For i kapittel 9 i Apostlenes gjerninger så kjenner vi veldig godt til beretningen om Saul, som han hette først, som fnyste av trussel og hat mot de kristne. Han fikk fullmakt fra overprestene i Jerusalem til å reise til Damaskus for å føre i lenke til Jerusalem de som trodde på Jesus. Og så kjenner vi godt til hendelsen på veien til Damaskus, hvor Paulus, som vi kaller han, som han ble å hete, møtte Jesus og fikk livet sitt forandret. Men det er en liten detalj fra denne, ikke liten, men det er en liten del av denne beretningen som jeg hadde lyst til å fokusere litt ekstra på i dag. Nemlig når Ananias, som en av disiplene inne i Damaskus, får beskjed av Herren om å gå og legge sine hender på Saul, sånn at han skal få syne igjen. Og så leser vi om at Ananias protesterer litt. Ja, men Herre, jeg har jo hørt om denne mannen. Og nå er han kommet hit med fullmakt til å trakassere og fengsle dine disipler her. Fengsle oss. Så vi kan forstå at Ananias stusser litt og nøler litt når han får denne beskjeden fra Herren om å gå. Men Jesus står på sett, og han sier, du skal gå. Da går Ananias. Og vi får ikke noe sånn innblikk i hva slags prosess han går gjennom med seg selv på veien til dette huset i denne gata som heter Den Rette hos denne Judas der Saul oppholder seg. Men når han kommer fram dit, da har det skjedd en endring i Ananias sitt hjerte. Kristi kjærlighet har fordrevet frykten. For når han kommer fram til huset, når han møter Saul, så ser vi ingenting mer av nøling. Vi ser ingenting mer av frykt. For når han kommer fram til Saul, så legger han hendene på han og sier, Saul, min bror, Herren har sendt meg for at du skal få syne igjen. Herren har sendt meg for å overbringe til deg et budskap om ditt liv. Det er ganske sterkt at noen timer tidligere kanskje, så har Ananias vært i diskusjon med Jesus. Nei, jeg kan ikke gå. Han er jo kommet for å fengsle oss. Og så går han på Jesu befaling. Fylles av Kristi kjærlighet underveis, kan vi si. Og i møte med Saul, så ser vi han legger hendene på han. Og når jeg leser, så får jeg ikke et bilde av at han så vidt berører Saul med fingertuppene og sier du skal få syne igjen. Nei, jeg ser for meg at han planter sine hender på Saul og proklamerer Saul, min bror. Det er et ganske sterkt eksempel på, synes jeg, på at Kristi kjærlighet fordriver frykt. Vi kan forstå at Ananias i utgangspunktet var full av frykt. Vi kan forstå hverandre noen ganger på at vi frykter forskjellige ting. Det kan være gode grunner til det. Men
La oss ta inn at når vi fylles av Guds kjærlighet, så fordriver den frykten. Den er i stand til å fordrive frykten for mange ting i vårt liv. Saul, min bror, en relasjon er knyttet, en relasjon er markert. Så får vi ikke innblikk i hva som skjer mellom disse to senere, Ananias og Paulus. Men jeg tror vi kan gå ut ifra at det som skjedde der, i dette huset i Damaskus, det preget dem begge to og relasjon mellom de to resten av livet. Kristi kjærlighet fordriver frykten i vårt liv. Gud velsigne dere til å ta dette inn og leve på det fortsatt.